innvandrerne fått veldig mye oppmerksomhet i media i det siste. Og i den anledning så har jeg lyst til å si et par ord til dere muslimske innvandrermenn som sitter hjemme i stua nå og småfisser foran TV-en. Mens dere med den største selvfølge forsyner dere grovt av dette helnorske TV-programmet. Kan dere vennligst jekke opp turbanen ørlite grann sånn at øra kommer fri, for dette må dere høre. Nå er det på tide at dere tør å slippe kona alene ned i vaskekjelleren uten slør, og skulle hun være så uheldig at hun blir en halvtime forsinket på grunn av at det er kø ved tørketrommelen, så synes jeg likevel at hun skal få leve ut uka. Så langt har vi kommet nå. Og til dere muslimske innvandrerfedre som låser inn de gifteklare døtrene deres fordi dere er redde for at vi nordmenn skal klå på dem mens dere venter på de rykende ferske flybårne fetterne fra Karachi. Hvor i helvete har dere det fra at vi nordmenn er interessert i å klå på damene deres? Ok, enkelte av oss syns kanskje at det kan friste med en kone som lydig legger seg i kurven sin under kjøkkenbordet når hun er ferdig med oppvasken. Men ha én ting klinkende klart, da. Vi nordmenn tenner ikke på burka og bart. Til slutt så vil jeg si til alle dere som er mørke i huden, vi stoler faen ikke på dere. Hvis dere skal ha et snev av håp om å gjenreise den tilliten som nå ligger totalt i ruiner, så kan dere jo begynne med å komme dere opp i rådhustårnet litt svingende fort hele gjengen og rope ut derfra høyt og tydelig så alle hører det at dere tar fullstendig avstand fra æresdrap, tvangsekteskap, omskjæring, hundedrap, narkotika, steining, konebrenning, piratdrosjevirksomhet, bridgevold, bloddoping og trippeldrap. Og kanskje det er på tide å bytte ut 11. september med 17. mai også? Jeg tror det! Og først da skal vi vurdere om dere fortjener en plass her hos oss. Takk.